Det sier så, eller, nei, du har sagt selv en gang i et gammelt intervju jeg leste, at du er enten så har du godt humør, eller så er du forbanna. Nei, det er ikke så ille. Det er ikke så ille. Nei, det er ingenting imellom, men det er ikke så ille, da. Jeg er ikke så ofte sint som det ser ut enkelte ganger. Altså. Jeg er mest glad, da. Men jeg er liksom jeg er aldri sur, jeg er aldri langsint. Jeg er sint, og så ferdig med det. Så går det over. Men du og jeg ber ofte om unnskyldning av og til etterpå hvis jeg blir for sint. Ja, altså, ja, du ber om unnskyldning. Det funker det, egentlig? Det er... Ja, jeg håper det. Ja, for du gjør det med troverdighet. Ja, vi prøver. Vi prøver å gjøre det med troverdighet. Du sa til en av medarbeiderne mine her, som snakket med deg, at du hadde iblant, tidligere, så gikk du deg ofte vill i følelsesjungelen. Ja, det stemmer det. Hva er, altså... Hva er følelsesjungelen? Ja. Nei, det er altså, i en fotballkamp så er det sånn at du kommer ut for altså, mange ting. Du er opptatt av å vinne, så opplever du urettferdighet med dårlige dommeravgjørelser, så er det noen som er slemme spillere dine, og så koker det i kålen hele tiden. Og det har du egentlig blitt flinkere til å håndtere det når du blir eldre, da. Jeg var yngre, så var jeg helt galen, altså. Vi har en sånn såkalt Åge-cam som filmet deg denne uken. Dere spilte mot Djurgården her i Stockholm. Okay. Og da har vi noen bilder fra Åge-cam. Jeg har bare lyst til å vise det. Dette er da Åge Hareide, som er blitt mye bedre, og han er ute av følelsesjungelen. Se på dette her. Tenk på hvordan jeg var før, da. Ja, så nå tenker jeg at dette er den nye og forbedrede. Den rolige, helt sånn lugne og rolige trener. Du var proffspiller i England, en av de første vi hadde, som fikk spille både for Manchester City og Norwich. Du ble alvorlig skadet. Ja, ikke så alvorlig, egentlig. Vi hadde masse skader. Masse sånne mindre alvorlige skader, egentlig. Men hadde en som jo satt utenfor en stund, da. Jeg knuste egentlig kinnbeinet og beinet opp mot øyet, da, på en trening. Da. Hva var det som skjedde, da? Kolliderte med en luftduell med en spiller, da. Og du knuste kinnbeinet? Knuste beinet her. Så står det en bolt her inne i her, og så knuste kinnbeinet her, da. Så har jeg operert. Så du har en bolt her nå? Jeg står i en bolt her nå, ja. Jeg håper jeg ikke er rustet i regnværet, altså. Men du... Så du mangler bare en her, så er du Frankenstein? Ja, da er Frankenstein. Så pipte når jeg går igjennom. Men det lever du bra med? Det er helt fint. Det er en fantastisk dyktig han som opererte med. Så jeg har ikke hatt noen problemer etter det. Men jeg sa ettertid at jeg måtte konstant sjekke bihjulet og sånne ting, men det har gått rimelig bra. Det har jo vært spekulert omkring deg at du skulle kunne ta over det danske landslaget, og det har vært spekulert at du skulle kunne ta over det svenske landslaget. Skulle du funke i en sånn rolle? Å trene begge lagene? Nei, og... Hvorfor ikke? Altså, du, jeg sender i to land. Ja, det gjør det. Og Norge og Sverige. Nei, men det blir alltid spekulasjoner rundt trenere. Jeg har en kontrakt for Malmö som er oppsigelig. Altså, jeg er fast ansatt. Jeg må si opp 6 måneder i forveien. Malmö kan si opp meg 6 måneder i forveien. Og det lever jeg veldig godt med, men jeg akter å holde meg til den kontrakten, og så akter jeg å... fokusere på den jobben jeg har der nå, for at jeg trives godt. Ja, men alt det skjønner jeg at du sier, og at du mener også. Men skulle du funke, ser du for deg at du skulle kunne være landslagstrener i et land som ikke er ditt? Ja, det tror jeg går an. Det er ikke noe problematisk, det. Hvilket land vil du helst trene? Veldig vanskelig spørsmål, Fredrik. Det er hypotetisk. Jeg er veldig glad for å ha deg her. Og du skal få være med gjennom sendingen. Vi skal få inn noen spennende gjester. Åge Hareide, mine damer og herrer. Ta godt imot Åge Hareide!